Jens våkner opp. Det er dagen før dagen. Han står opp av senga og tusler ut på kjøkkenet. Broren har spist opp kalendersjokoladen. Heldigvis bodde broren hans bare hjemme hos moren og Jens annenhver uke. For ellers bodde han hos pappaen sin og kjæresten hans Erik. Det betydde at kalendersjokoladen var trygg halvparten av tida. Det var tomt for brød også. Og Jens greide ikke å finne likestrømper. Når han går ut for å sykle til butikken, er sykkelen punktert. Han bestemmer seg for å gå. Først til butikken, og etterpå har han lyst til å stikke innom mormor. Været er ruskete, og det regner litt. Saltsmaken fra vannet får han til å tenke på en historie fra bestefarens tid, som han har fortalt Jens mange ganger. Den om hvordan vannet i havet ble salt. Bestefaren til Jens hadde jobbet som kullbrenner når han var ung. Dette var jo i gamle dager, og den gangen fyrte folk med kull i ovnen. For å lage kullet måtte bestefaren til Jens hogge trær. Men en dag når han skulle hogge ned et tre, så kom det en ånd ut av treet. Du får ikke lov å ødelegge huset mitt. Gjør du dette for å tjene penger? Er du grådig? Nei, sa bestefaren til Jens. Jeg er ikke grådig, men det er dette jeg lever av. Hvor mye tjener du på dette da? Og hva skal du kjøpe for pengene? Vil ånden vite. Når jeg har laget ferdig kullet, så selger jeg dette, og så går jeg til kjøpmannen. Der kjøper jeg koteletter og poteter og av og til litt sjokolade. Jeg har ikke råd til noe mer. Så deler jeg maten med datteren min, og det er jo moren til Jens. Og om vi har litt ekstra, sier bestefaren, så deler vi med naboen. Stakkars dere, sa hun. Nå skal jeg gi deg en liten flaske, og den skal du ta med hjem. Når du trenger noe, skal du bare si fra til flasken, og da får du det du ønsker deg. Men du må huske å si stans. Det er livsfarlig hvis du blir for grådig og ikke ber flasken stanse. Bestefaren til Jens var ingen grådig mann, men når han brukte flaska, så ba han alltid om én ekstra kotelett. Det skulle han ikke legge skjul på, og han hadde fortalt Jens at et par ganger hadde han også bedt om litt ekstra sjokolade til mammaen til Jens, men bare av og til. Men én mann var blitt ganske sur og skjønte at noe ikke stemte. Og det var mannen på butikken. Han syntes det var veldig rart at ikke bestefaren til Jens brukte pengene sine i butikken hans lenger. Etter at han fikk høre et rykte fra tanta til hun som bodde i huset to gater bortenfor huset til bestefaren til Jens, om en magisk flaske, bestemte han seg for å stjele den. Han fikk en katt til å liste seg inn i huset til bestefaren til Jens og stjele den magiske flasken. Rett etter dette skulle kjøpmannen på båttur. Etter å ha seilt en stund, så ble han svært sulten. Da tok han fram brødskivene sine, og på dem hadde han kokt egg. Kjøpmannen likte veldig godt egg, men denne dagen hadde han glemt å salte eggene før han dro. Da kom han på at han hadde den magiske flasken på innerlomma. Han tok fram den flaska og ba om salt. Straks sprutet det salt ut av flasken, og hele båten ble full av salt. Og til slutt ble hele båten så full av salt at den sank. Kjøpmannen hadde jo ikke lært å si stans, slik ånden hadde sagt til bestefaren til Jens at han måtte gjøre. Så da ble flaska liggende på havbunnen, og der ligger den og gjør havet salt den dag i dag. Ja, Jens husket godt den historien. Bestefaren hadde fortalt den mange ganger. Moren til Jens snakket av og til om hvor lei hun blei av koteletter i barndommen. Men mest snakket hun om at bestefar var en skrønemaker. Jens visste ikke hva en skrønemaker var, men han syntes det hørtes ut som noe fint. Endelig var Jens fremme ved butikken. Han går bort til grønnsaksdisken, for han har lyst til å kjøpe med mandariner og ta med til mormor.
Plutselig kjenner han at gulvet rett ved mandarinkassene gir litt etter, og så hører han en knirkelyd, og med ett så sklir han ned under gulvet I butikken, og plutselig alt rundt han lyst og grønt. Og midt I lysskjæret oppdager han at han står I en magisk skog, og et stykke bortenfor ser han et bitte lite menneske, og mennesket ikke større enn en markblomst, og noen lyse vinger kommer til syne fra over skuldrene hennes. Hvite som sne vingene, og hun har øyne som to stjerner. Det en blomsteralv, og bak henne det flere alver. Jens kikker rundt seg, det helt stille. Han går bortover, litt lengre fram ser han en dør av gull. Han går mot den, og så kikker han tilbake, Da ser han at alvene flyr rundt I skogen. Han åpner døren. Den knirker og skriker, og så smetter Jens gjennom døra, og så han I butikken igjen. Rett ved kassen, og mannen I butikken sier at det blir 17 kroner for de mandarinene. Jens forvirret et øyeblikk. Det var da underlig. Han kikker rundt seg, men butikken ser bare akkurat ut som butikken alltid hadde gjort. Han betaler, og så går han ut. Og nølende spaserer han videre mot mormors bygård. Det begynner å bli mørkere, slik det ofte blir på ettermiddager rundt juletider, og han nærmer seg Store Lungegårdsvann. På andre siden bor mormor. Da med ett det noen som sneier borti han, og det en pannekake. Og den sklir bortover mot vannet, og rett ved vannet står en gris. Jens hører grisen si til pannekaka at den ikke skulle bråfly slik. Det så ut som pannekaka var enig, for den rullet litt saktere. Så sa pannekaka til grisen at den visste ikke helt hvordan den skulle komme over på den andre siden av vannet. Hun var så sliten at hun orket ikke rulle bortover noe mer. Jens hørte grisen si, «Bare sett deg på snuten min, så skal jeg frakte deg over. Jeg flytter så godt på flesket mitt, jeg vet du.» Så pannekaka gjorde som grisen sa, Og da tok grisen pannekaka I en jafs. Jens sto helt stille. Han prøvde å få øye på grisen på vannet, men den så ut til å ha forsvunnet. Han tusler rundt vannet, kikker etter grisen, og enda han fikk lys fra det fine juletreet som fløyt midt på vannet, så han ikke grisen. Så han ga opp å kikke og gikk gjennom det trange smauet opp fra vannet og ringte på hos mormor. Han står lenge og venter, men det virker som mormor ikke hjemme. På veien hjem går han gjennom Nygårdsparken. Det blitt enda litt mørkere, og det ser ut som det henger en månehimmel over parken. Runde kuler som svever over hodet hans. Det utrolig fint og vakkert. Moren til Jens var født det året menneskene for første gang gikk på månen, så han visste godt at de lysende kulene ikke var måner. Og at det bare fantes en måned. Jens visste til og med at det var mer enn 384.000 kilometer opp til månen, og mamma hadde forklart at det var like langt som å kjøre frem og tilbake fra Bergen til Oslo 384 ganger. Det synes Jens ganske utrolig. Så gikk Jens over en av de små bruene som I parken. Om ett så hørte han en underlig lyd. Kunne det være et troll? Jens kikker forsiktig ned, og der så han heldigvis bare noen ender som kranglet litt før de fløyt videre under brua. Og når han skiftet til den andre siden kunne han se dem flyte videre ut I dammen. Han gikk videre derfra, da han plutselig får øye på en grønn vått. En sånn vått som antageligvis først har vært ull på en sau, før noen spant ulla og lagde garn. Kanskje var det en koselig mormor som hadde strikket den. Og kanskje hadde den vært under juletreet til noen på Møhlenpris forrige jul. Og nå lå den her ute I mørket, helt alene. Jens gikk litt nærmere, og da hørte han fra votten noen som sa «Hver tommeltott vått har et tommeltott kott, og her skal jeg kose meg godt». Og når Jens kom nærmere votten, så forsvant stemmen. Og så hørte han noen raslelyder, og så ble det stille igjen. Jens tok opp votten og la den I lomma og tok den med seg hjem hele veien.
over småpudden, bortover Damsgårdsveien, forbi det nye biblioteket, opp snarveien til skolen og litt opp og bort der. Så var han hjemme igjen. Når Jens kom hjem, var mormor der. Mammaen til Jens hadde skadet benet og var på legevakta. Så mormor hadde bestemt seg for at hun skulle komme og hjelpe til. Og bli der og feire jul. Når Jens gikk og la seg den kvelden, var mamma kommet hjem med gipset bein. Han og mormor hadde pyntet juletreet, og før han la seg under dynen, hang han den grønne votten opp til tørk over stolen på rommet. Endelig julaften, er det første Jens tenker når han våkner dagen etter. Han ser ut i rommet og tusler bort til stolen, og der, der henger den grønne votten. Og ut fra den stikker et tegneserieblad og et sjokolade. I det øyeblikket tenker Jens at dette blir en fin kveld. Så kryper han tilbake i senga, leser bladet og spiser opp hele sjokoladen. Og siden sjokoladen ikke varte lenger, så gjør ikke denne historien det heller.